Eksempelet, som et teknisk sådan, og sier vi har en funksjon som ser sånn ut, e opphøyd i 3x minus 2. Og oppgaven er, finn den deriverte av x. Det er oppgaven. F av x er lik en eksponensialfunksjon opphøyd i noe lureri, finn den deriverte. Det første jeg har lyst til at dere skal se her, er det at om denne hadde vært litt mer snill, og om oppgavegiveren, eller jeg vil faktisk si om naturen hadde vært mer snill, så hadde det bare vært e av x. Og en derivert av e av x, det kjenner vi. Det er faktisk kanskje et av de få puggene jeg vil at dere skal ha, og vet at en derivert av e i x, det er e i x. Altså, det jeg har lyst til at dere skal pugge og vite, det er da at hvis du har en funksjon f av x er lik e i x, så hva er da en deriverte av e i x? Det er e i x. Altså at funksjonen er sin egen deriverte. Det var det vi skrev ned her på tavla i forrige time. Så det her betyr, og det vil jeg at vi skal ha i hodet, at en deriverte av e i x er e i x, er sin egen funksjon. Og det er et ekstremt viktig sammenheng. Og det kommer av det faktum at grunntallet her er 2,7, det spesielle tallet som har den egenskapen at den faktoren foran bare var 1. 2 var det ikke helt der, 3 var det ikke helt der, men noe midt imellom 2 og 3. 2,7, så blir det akkurat det samme. På samme måte så alle husker 3,14, at pi er 3,14, det er jo for så vidt pugg det er. Det er en av de få pugga vi trenger i matematikken. Men hvem er det som ikke husker det her? Og jeg har lyst til å legge til en setning til det som alle vet. 2,7, 18, 28, og så videre. Og da har jeg lyst til å spørre et spørsmål, dere får svare så ærlig som dere kan. Jeg er sikker på at aller fleste av dere har hørt om 3,14 før dere begynte kurset her. Opp med han. Ja, alle har hørt om 3,14. Man er bånd ærlig nå. Hvor mange har hørt om Eulers tall 2,7 før dere startet i kurset her? Ja, det er under halvparten. Ja, cirka halvparten. Så du ser at jeg har lyst at nå vi skal utvide 3,14 også til å inkludere 2,7. Så i den grad at det her er pugg, så også det her pugg. Og kanskje det her pugg. Grunnen til at jeg sa den kommentaren her er at søren, hvis dette hadde vært AX, så hadde jeg visst svaret med en gang, og jeg kan bare skrive opp svaret og jeg er ferdig. Men det var noe som søren. Men hvis vi ser på strukturfunksjonen her, hvis vi ser på strukturfunksjonen, og så ser jeg en karen her, jeg kaller han i for U, og så kaller jeg meg en strukturfunksjon, eller hva skal jeg kalle det? Strukturfunksjon, eller forenklet funksjon om du vil. Forenklet funksjon, så er det G av U. Jeg definerer bare E i ute. For den der er jo enkel å derivere. For hva er da G derivert av U? Det er E i ute, og skal U derivere den, da får vi E i ute. Sin egen funksjon. Så hvis du har en funksjon G av U som er E i ute, og en deriverte av den funksjonen er sin egen funksjon. Funksjonen er sin egen deriverte. Ja. Hva slags regel ser dere for dere at vi skal bruke her? Bra. Vi kaller den bare KJ-regel. Kjerneregel, og den sier at hvis vi har en funksjon av x, og det her er faktisk noe av dere ikke trenger å pugge, og hvis dere ikke har det i hodet, så
Oh, ja, han var på del 1 det, ja. Ok, greit. Da må jeg laste ned det og ta litt tid da. For at han har tatt vekk shortcutene mine på desktopen. Men ok. Er det noen som husker? Skal jeg kanskje bare gjøre det? For jeg tror den der, så det går ganske fort. Sånn. Og sånn. Og der. Skal vi se. Dere trenger ikke å slå opp det her nå, for vi kan gjøre det for dere, som sagt. Hvis vi bruker den øverste regelen, den er like bra som den nederste, så sier jo den her at det er det samme som g derivert av u ganger u derivert. Og så må vi ha likhet alltid, også under her nå. Og hva er den her? Den er u ute, fryktelig enkelt. Og så skal vi derivere den der da, u-derivert. Skal vi se. U-derivert. Ja, det er jo samme som derivere u. Og u-en er 3x minus 2. Og hva er den x-deriverte av det her? Det er 3. Så den karen der er bare 3. Og så setter jeg inn. Ja, hvorfor skal jeg bytte den der da? Jo, fordi at den der er en funksjon av x. Og det er bare x på venstre sida. Da må det bare x'a på høyre sida. En, to, tre linjer. Hvilken av disse to reglene her brukte vi når vi deriverte kjernen? Den grønne eller den hvite? Altså den vanlige deriverte, eller eksponensialfunksjonen. Hvilken av disse to reglene brukte vi for å derivere denne? Den vanlige, det er rett. Hvilken regel brukte vi for å derivere denne? Ja, den uvanlige om du vil, eller eksponensialfunksjon. Det er helt rett. Så her ser du at vi bruker begge reglene, begge disse to der, i kombinasjon, og også kjerneregel. Så vi har brukt på en måte tre ting vi har lært her samtidig. Greit. La oss da se på et eksempel fra den virkelige verden, slik at det ikke står bare her og skryter på meg at det her har en at det har noe med virkeligheten å gjøre, og i dette tilfellet økonomi. La oss gå på side 201 og se på et eksempel. Eksempel, side 201. La P være prisen på en halv liter ananasbrus. La oss se på en avgrensningsperiode, for eksempel en dag. Anta at sammenhengen mellom etterspørsel X og prisen P på brus for en gitt dag er. Ok, da vil jeg skrive opp X av P er lik X0 ganger E opphøyd til minus alfa ganger P. Hvor alfa, hvor X av P er lik etterspørsel, antall halvliterer som etterspørres per dag, og x0 er lik 10.000 halvliterer.
Og alfa er lik 0,08, og da er enheten 1 over nok. Og P er lik pris. Nå vil jeg spørre et par kontrollspørsmål. Alfa, er det en konstant eller en variabel? Er det en konstant eller en variabel? Er det en konstant eller en variabel? Det er en konstant. Hva skal jeg skrive her? Konst. Skal jeg skrive det? Konst. Ja. C, det var plutselig engelsk dette her. Da spør jeg spørsmålet. P, pris, er det en konstant eller variabel? Bra. Da skriver vi bare variabel her. X0, er det en konstant eller variabel? Det er konstant. Bra. Ja, jeg fikk ikke helt plass til det, men kanskje skriver her. Konst. Bra. Finn et uttrykk for resultatet T av R. Totalt resultat, og det varierer med variabelen, og variabelen er prisen. Ok. Resultat. Skal jeg skrive et generelt ting først? Inntekt minus utgift. Ja, nå har jeg ikke skrevet opp hele oppgaven enda, beklager. Det må vi gjøre. Anta videre at for en gitt dag så er sammenhengen mellom total kostnad og pris. Skriver det her. T av K og pris er lik TK0 gange E opphøyd i minus alfa gange P. Hvor TK av 0 er lik 20.000 nok. Ja. Og da spør jeg spørsmålet. Kan dere få lov å svare på det? Veldig sånn generelt. Hvor kommer den derfra? Jeg bare smeller den her opp til tavla. Opp på tavla. Total kostnad. Hvordan vet vi det her, tror dere? Hvor kommer den fra? Er det eksakt, eller er det bare sånn noenlunde beskrivelse av virkeligheten? Hva tror dere? La oss starte med det første først. Hvor kommer den her fra? I oppgaven så står det bare anta videre at. Anta videre står det at totalkostnaden er gitt ved den funksjonen der. Vi skulle anta det der. Hvor kommer den fra, tror dere? Erfaringer, historikk, og så modellerer vi, og så tenker de, ok, nå har vi mye data, og så kanskje vi plotter dem, for data er jo punkter, og så bare plotter vi, ser vi hvordan de er. Ja, hvordan funksjonen er den her beskrivet? Er det rett linje? Nei. Er det kvadratisk? Ja, nærmere, men ikke helt. Skal vi prøve en eksponensialfunksjon? Ja, den er nå ikke så aller verst. Så det er matematisk modellering. Det å, vi har litt data, vi har en situasjon, økonomisk situasjon eller logistikksituasjon. Ok, vi ønsker å beskrive dem ved hjelp av en funksjon. Da må vi tenke, hvilken funksjon ligner den her på, som kan beskrive sånn noenlunde den økonomiske virkeligheten. Og det er kanskje litt bakventet, men vi kan da ramse opp alt vi har lært. Lineære ting, rette linjer. Kvadratisk funksjon, sad face, smiley face. Kubisk funksjon som gikk som en sånn kamelpukkel, altså sånn. Ja, ikke helt den her kanskje, men eksponensialfunksjon går kanskje. Den går kanskje noe sånt. Så bruker de dataen, og så får de en funksjon som er sånn noenlunde beskrivet virkeligheten. Det er det denne funksjonen kommer fra.
Da kan vi begynne å snakke om totalt resultat som funksjon av variabel, og variabelen i dette tilfellet er pris. Pris er variabel. For vi har ikke bestemt oss enda på hvilken pris vi skal sette på en halv liter brus. Men vi kommer til å sette den prisen som er best for oss. Ok, totalt resultat, hva er, og det er inntekt minus utgift. Hva er inntekten? Prisen er P, og vi selger x antall brus. Hva er prisen? Hva er inntekten? P ganger x, og x'en varierer med. Så er det kjempedyrt, så selger vi sikkert lite brus. Så er det kjempebillig, så selger vi sikkert mye brus. Så etterspørselen varierer med pris. Det forstår vi. Minus total kostnad av P. Og nå er dette her bare en innsettingsoppgave. Vi bare setter inn funksjonen. Så ofte så spør vi spørsmålet, hvor skal vi starte hen? Ja, vi starter helt på bunn, og så bare setter vi inn funksjonen som er oppgitt. P, og hva var det her? Det var x0 ganger e opphøyd minus alfa p, var det ikke det? Og så minus tk, det var tk0 ganger e opphøyd minus alfa p. Ferdig. Ferdig. Totalt resultat som varierer med prisen er en eller annen prefaktor, eksponensiell sådan, gange det ledde der. Så hvis vi skal ta og plotte den der, la oss se på den der og prøve å plotte den. Da må vi sette opp hva for noe? Verditabell, det er vi nødt til. Og ved en rett linje, hvor mange verdier i verditabellen må vi ha minimum for å ha en rett linje? To, ja, men av sikkerhetsgrunner så burde vi ha 4-5 stykker minst. Men her da, nøye oss med 4-5 stykker her. Når vi har en sånn funksjon, trenger vi da mange verdipunkter, eller få verdipunkter? Mange. Det gjør vi. Og da er det litt kalkisarbeid. Og når vi gjør det og setter inn, så får vi den røde linja her. Får vi da. Da får vi en sånn rød linje. Så den røde linja her, det er denne funksjonen som vi har plottet, som funksjon av hva for noe. Jeg vil at dere skal fortelle meg hva er på aksene i dette tilfellet. La oss starte med x-aksen. X-aksen bruker å være x før, og x har ofte vært mengde. Hva så er på den horisontale x-aksen her? Pris, ja. Det er prisen vår som er variabel. Det er den som ting varierer med. Så det her gir et indikasjon hva det vi skal ha på den vannrette aksen. Jo, det er variabel. Og vi har ikke bestemt oss for pris enda, men hvor godt eller dårlig vi gjør det, er selvfølgelig avhengig av hvordan vi priser oss. Og hva er på y-aksen da? Total kostnad, ja. Så hva slags enheter har vi på y-aksen?
Nokia, så det kan du gjerne skrive på. Det kanskje litt slurvete av han som har skrevet kompendiet og ikke skrive på det. Skriv her oppe gjerne nok. For det kan vi gjerne skrive. Så skriv gjerne nok her på side 203. Hva vil dere skrive her da? Ja, pris, men hvis vi skal snakke om enhet. Ja, pris står der, for det P. Man kan lage enhet. Er det dollar? Pund? Nok det. Så nok både på x-aksen og y-aksen er nok. Så det her dreier seg om penger. Pris. Resultat. Kroner og øre. Så, la oss se på neste oppgave. Hvilken pris bør settes på brusen for å maksimere total inntekt? Og hvilken pris bør settes på brusen for å maksimere totalt resultat? Før vi svarer på den. Hva er total inntekt her? Ja, så det er liksom det her som er total inntekt. Hvis vi skriver det her nå, total inntekt, som varierer med variabelen, og det er, og hva er inntekten? Pris ganger antall halvliter vi selger, og det er lik P gange, og hva er X av P? X0 pom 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 pom. X0 ganger E opp i minus alfa ganger P. Og det var oppgave C. Vi skulle maksimere maks total inntekt, var ikke? Hvordan skal vi maksimere en total inntekt da? Hvis vi for eksempel ser på bare plotte total inntekt, som er den blå. Der jeg plottet den. Da ser vi bare på inntekten vår. Så går den som den blå. Og vi skal maksimere inntekten og få mest mulig penger inn i kassa. Da ser vi at det er jo det punktet som gir størst inntekt her. Og hva kan vi si om brattheten i det punktet der? Den er null. Så med andre ord, den deriverte av total inntekt. Derivert med hensyn på hvilken variabel er det vi snakker om her? P, ja. Det er en P-derivasjon. Vi skal finne brattheten i prisverden. I prisverden, og det er den som skal være lik null. Ok. DDP. Sånn som det er. Hva skal jeg sette inn i parentesen der? Total inntekt, ja. Og hva er total inntekt? Jeg bare bytter om dette her i. Og setter at det her er... Jeg bytter om seg to her. Det er lov. Derfor dette er 7 ganger 3. Det er like 3 ganger 7. Så jeg bare bytter om disse her. Jeg skal forklare hvorfor snart. X0P ganger E opp til minus alfa ganger P. Hvilken derivasjonsregel skal vi bruke her for å regne ut dette uttrykket? Hvilken regel? Hvilken regel? Dette er derivasjon av hva for noe? Det er derivasjon av E, ja. Det stemmer. Men er det derivasjon av en brøk
eller produkt, eller hva er den derivasjonen av? Produkt, ja. Ser vi det? For det her er p-derivasjonen. Vi har en p der, og så har vi også en p der oppe. Så det er sånn u gange v-derivasjonen dette her. Husker dere den regelen? Jeg har lyst til å ha litt tavleplass der, så jeg lurer på om jeg må skvise inn her. U gange v derivert. Er noen som husker den regelen? Ja, det er u derivert gange v. Det var indianerfjær-regelen, var det ikke det? Indianerfjæren. Dett vekk lyden her av og til. Han gjør det, ja. Den er borte. Den er borte. Ok, vi prøver. Nå er den borte igjen. Jeg tror batteriet er bare tomt da. Da prøver vi å rope høyt. Indianerfjær-regel. UV pluss. Og det var UV på begge plassene, men den første var på den første der, og den andre var på den andre. Right? Det der da, er dette en variabel, eller er dette en konstant? Da kan vi bare sette den utenfor. Enig? Så da blir det x0 gange p derivert gange e opphøyd minus alfa gange p pluss u som er x0 gange p gange v derivert. Derivasjonen av et produkt. Enig? La meg klare det litt på siden her. Skal vi se. Her hadde vi et eksempel med derivasjon av et produkt. Dette er derivasjon av et produkt. Det er et eller annet produkt med x gange noe annet med x. Jo, men det er samme som her. Her er et eller annet med p gange et eller annet annet med p. Dette er produktregel. Dette er produktregel. Jo, men da sier indianerfjær-regelen som står i kompendiet, og står i formelsamlinga. At det er du skal derivere på denne måten. Derivere av den første, pam pam, ganger derivert av den andre, pam pam. Da blir det her. Hva er en derivert av P da? Det er 1. Og så den der skal vi kjøre noe med. Pluss, så skal vi derivere, ikke gjøre noe med den, og ikke gjøre noe med den, men vi skal derivere denne. Vi skal derivere
en eksponentialfunksjon. Hadde det stått, hvis det hadde stått i opphøyd i p, hva hadde den deriverte blitt av? Da hadde det blitt e opphøyd i p. Men det står den der forstyrrelsen der, minus alfa. Det var dumt. Minus alfa gange p. Finn den deriverte av p. Ja, men da gjør vi det sånn da. Som før. Strukturfunksjon, eller den forenkla funksjonen, er den samme. Det er bare en eksponensialfunksjon. Så hovedstrukturen blir den samme. Og den deriverte av hovedstrukturen blir den samme. Mens her skal vi derivere minus alfa gange p. Så deriverer vi kjernen. Minus alfa gange p. Hva er den p-deriverte av det her? Minus alfa, ja. Bra. Så med andre ord, sånn og sånn, så blir det her minus alfa minus, og så setter vi inn for u, men u'en var her, alfa gange p gange minus alfa. Så det her, først så er det hovedstrukturen derivert, og hovedstrukturen derivert er jo bare funksjonen selv. Så hovedstrukturen er ingen endring på. Men så prisen vi betaler at det ikke helt er det vanlige, da kommer kjerneregelen, og da blir det minus alfa. Hva slags ord er jeg på jakt etter her? Faktorisering. Hvilken eller hvilke ledd kan jeg flytte utenfor som er felles for begge ledda? Både x0 og eksponensialfunksjon. Så da flytter jeg begge disse ut, og da får jeg x0 gange eksponensialfunksjon, parentes, hva skal stå inne her? Bare denne som overlever, 1, og pluss og minus gir denne her er en konstant, den er aldri lik null. Kan en eksponensialfunksjon noen gang bli null? Nei. Så hvis hele det uttrykket her skal bli null, hva er det som må være null da for at dette her skal bli lik null og brattheten skal være lik null?
Så det der må være lik null, ja. Dette må være lik null, hvis brattheten skal være lik null. Men vi skulle finne prisen. Da må vi løse med hensyn på pris, da. Hva gjør vi da? P alene, ja. Kanonbra. Den skal på andre siden. For 1 er lik P ganger alfa. Bare snur vi på andre siden. P ganger alfa er lik 1. Det er lov. Right? Og så deler vi på... Deler på alfa, deler på alfa. Oi, sånn. Og for P er lik 1 over alfa. Og hva blir det? Bruk kalkis. For det her er det jeg har lyst til at dere skal bruke kalkisen til. Selv om det står i kompendiet. Regn ut dette. Regn ut 1 over alfa. Ta frem kalkisen og regne ut 1 over alfa. 12,5. Jeg har lyst til at en av dere rekker opp hånda og forteller til meg hva dette her betyr. På godt norsk. Hva er 12,5? Fortell meg med en setning på norsk hva dette her betyr, 12,5. Hva betyr 12,5? Tolkning. Helt riktig, men det var ingen som hørte det, tror jeg, så jeg skal prøve å si det høyt. For å maksimere total inntekt, for at inntekten vår skal være maksimal, så må vi sette prisen på en halv liter brus, 12,50 kroner. Dersom vi priser brusen vår til 12,50, så maksimerer vi inntekten. La oss gjøre den øvelsen en gang til. Men i stedet for å maksimere total inntekt, så er det selvfølgelig noe annet vi ønsker å maksimere, som er resultatet. Så hvis vi slår opp alle sammen på side 204, så slå opp på side 204 alle sammen. Side 204. Så gjør vi, ja. Spør du om hvor den minusen der kommer fra? Er det det du lurer på? Stemmer. Bra observert. Minusen der er minus alfa, og når vi deriverer den, så det er kjerneregelen, så kommer den minusen der ned, og det er minusen. Pluss og minus gir minus. Og minus alfa, veldig godt spørsmål. Minus alfa, den kommer jo herifra når vi deriverer kjernen, for oppi her så er det minus alfa. Der kommer minusen fra. Bra spørsmål. Men vi er businessfolk, og vi er interessert i å ikke for enhver pris å øke inntekten.
Men det resultatet kan vi sitte igjen med på bunnlinja, vi er interessert i, altså resultatet vårt. Og resultatet, det ser, når vi plotter det her, den røde her, så da har vi maksresultat der, for vi har jo tross alt utgifter. Vi kan ikke bare neglisjere utgiftene her i verden. De er der. Å maksimere resultatet er jo samme som å si at stigningstallet er lik null, altså den deriverte er lik null, så da er det denne vi skal derivere. Da er det det totale resultatet vi skal finne brattheten til. I hvilket rom? Jo, i P-rommet. For når vi har her totalt resultat av P i P, så kan vi si at dette er P-rommet, altså prisrommet. Så vi skal maksimere det der i prisrommet og sette en derivert til lik null, men også her er dette på produktform. Det er U ganger V, og så er det igjen indrianerfjær-regelen. Sett det her lik null, og da får vi litt ekstra ledd her. Her fikk vi alfa, når vi bare inntekten, og bare var interessert i å få mest mulig penger inn og gi blaffende utgifter. Da var det 1 over alfa, så gir 12,50 for halvliteren. Men når vi skal maksimere resultatet, da vi tar hensyn til at vi faktisk har utgifter her i verden, da får vi et ekstra ledd som gjør at vi må prise oss litt høyere opp til 14,50. Og det er prisen 14,50 som gir oss det største og beste resultatet, som gjør at vi tjener mest penger. Har vi gjort en tilsvarende oppgave tidligere, der vi spurte det å maksimere bare total inntekt for enhver pris, er det sammenfallende med å maksimere resultatet, ja eller nei? Nei, de er ikke sammenfallende. Å maksimere denne, det er best. Da bør du prise halvliteren din til 12,50. For å maksimere resultatet, som er det vi faktisk vil, så må vi prise halvliteren vår til 14,50. I neste time så blir jeg her sammen med dere og gjør øving 5.